Jeg skal lese noe fra Johannes' åpenbaring, som jeg vil kalle for nøkkelen til Johannes' åpenbaring. Og det er en endetidshilsen fra Johannes. Og jeg leser fra det første kapittel og det første vers i Jesu navn. Dette er Jesu Kristi åpenbaring, som Gud ga ham for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Han sendte sin engel og gjorde det kjent for sin tjener Johannes. Han er det som her vitner og bærer fram Guds ord og Jesu Kristi vitnesbyrd, alt det han har sett. Salig er den som leser ordene i denne profeti, og de som hører dem, og ta vare på det som der står skrevet, for tiden er nær. Johannes hilser de sju menigheter i provinsen Asia. Nåde være med dere og fred fra ham som er, og som var, og som kommer, og fra de sju ånder som står for hans trone, og fra Jesus Kristus, det troverdige vitne, den førstefødte av de døde, og Herren over jordens konger. Han som elsker oss og har fridd oss fra våre synder med sitt blod, og som har gjort oss til et kongerike, til prester for Gud sin far, han tilhører æren og makten i all evighet. Amen. Se, han kommer i skyene. Hvert øye skal se ham, også de som har gjennomboret ham, og alle jordens folk skal bryte ut i klagerop over ham. Ja, sannelig. Amen. Jeg er alfa og omega, sier Gud, Herren, han som er, og som var, og som kommer, den allmektige. Amen. Det er litt av en introduksjon til denne boken. Og jeg er veldig glad for at denne boken har noen nøkler som gjør at den kan åpnes for oss. Det virker nesten som at jo mer man studerer teologi, jo mer uklar blir denne boken. For den er en åpenbaring, og for å kunne forstå den, så trenger man åpenbaring. Jeg har veldig liten tillit til mennesker som ikke er født på ny når det gjelder å forklare Guds ord. Det kreves en åpenbaring. Det kreves et personlig forhold til han som er forfatteren av boken. Men igjen i dag, når jeg forberedte meg på det her og leste teksten, så kom det for meg det første verset. Det gjør at selve titlen på boken er egentlig feil. For det står, dette er Jesu Kristi åpenbaring. Det er ikke først og fremst Johannes åpenbaring. Men det er Jesu Kristi åpenbaring. Og den ga Gud ham for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Og så sender han sin engel og gjør det kjent for sin tjener Johannes. Og så er det han som da får i oppdrag å være med og vitne og bære fram Guds ord og Jesu Kristi vitnesbyrd. Og denne åpenbaring som altså Gud ga Jesus Kristus. For som i alle Bibelens bøker, så er det Jesus som er hovedpersonen. Og det er han som er den store skikkelsen i endetiden. Og hvis vi har en forkynnelse som ikke har Jesus i sentrum når det gjelder endetiden, så blir det veldig feil. Så her i det første verset så har vi en nøkkel, for her står det at han sendte sin engel, eller han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Men selve nøkkelordet som gjør at vi kan dele åpenbaringen inn på riktig måte, det kommer i det første kapittel og vers 19.
For der får Johannes klar beskjed om hva han skal skrive om. Og det er tre sider. Så skriv det du har sett. Det var det første. Og så for det andre, det som nå er. Og så den tredje delen, det som heretter skal komme. Og hvis vi tar det første først, hva var det Johannes fikk se? Jo, han fikk se en åpenbaring av Jesus, sånn som han er i dag i herligheten. Med en kombinasjon av en prestedrakt og en kongelig verdighet. For han er jo blitt øverste prest til evig tid, etter kong Melkisedeks vis. Og derfor den skikkelsen som Johannes da får se, det er Jesus Kristus i sin herlighet. Og det er litt av et syn. Fra det 9. verset så begynner han å beskrive det her. Ånden kom over han, og det står på Herrens dag, jeg tror faktisk det var på søndag, som ånden kom over han. Og så hørte han en mektig røst bak seg med en klang som av en basun. Og så står det i det 12. verset, jeg vendte meg for å se ham som talte til meg. Og da så jeg 7 lysestaker av gull, og midt mellom lysestakene en som var lik en menneskesønn, kledd i fotsid kjortel og med et belte av gull om brystet. Hans hode og hår var hvitt som hvit ull eller som snø, og øynene som flammende ild. Føttene var som bronse glødet i en ovn, og røsten lød som bruse av veldige vannmasser. I sin høyre hånd holdt han 7 stjerner, og fra hans munn gikk det ut i et skarpt tveget sverd. Ansiktet var som solen når den skinner i all sin kraft. Det var jo noe av den herligheten som kom over Jesus da han var på forklarelsens berg sammen med Peter og Johannes, og han ble forklaret for dem. Da kom dette veldige lyset over han og gjennomstrålte han. Og det er noe av den herligheten som han også nå har. Og det synet, det var så mektig at da jeg så ham, falt jeg som død ned for føttene hans. Men så står det, han la sin høyre hånd på meg og sa, frykt ikke, jeg er den første og den siste og den levende. Jeg var død, men se, jeg lever i all evighet og har nøklene til døden og dødsriket. Det er noen få som har prøvd å male denne Kristus-skikkelsen. Og heldigvis så finnes det noen slike som viser den herligheten som preger han. Og det er faktisk sånn at når han kommer til å åpenbare seg synlig for denne verden, så får menneskene virkelig se hvem Gudesønnen er. Jeg er glad for at jeg har fått lov til å se inn i det allerede. Han er den herligste. Jeg har en preken som heter Jesus, den eneste, reneste, peneste. Og jeg tror at han har den utstrålingen som det her er tale om. Og vi kan snakke om at mennesker har utstråling, men det finnes ingen som har en større utstråling enn han. Det er i hvert fall én ting som er sikkert, og det er at når menigheten skal være Jesu Kristi brud, så har hun ingen grunn til å skamme seg over sin brudgom. Han kommer til å være nummer én til alle tider. Ingen over, ingen ved siden. Den andre delen av Johannes' åpenbaring, da har vi altså kommet til kapittel 1.
Den andre delen av Johannes' åpenbaring var, du skal skrive om det som nå er. Og da skriver Johannes brev til 7 menigheter, som da var i Lilleasia. Og den delen av Johannes' åpenbaring, den er sånn sett enda ikke ferdig, for det har med menighetens tid å gjøre. Og vi lever i menighetens tid. Vi lever i den tid hvor dette er aktuelt, det som disse 7 menighetene fikk høre ifra han som er menighetens hode. Derfor så finner du også forklaringen på at han var der midt imellom 7 lysestaker av gull. Og disse 7 gullysestakene, de betegner da 7 menigheter. Og det er jo et bilde også fra Det gamle testamentet, som da er ført inn i det nye og i den nye pakt. Så det Gud ønsker en menighet skal være, det er en lysestake av gull, som da har tilførsel av olje, og som det er brenner lampen klart, så den lyser, for det er jo hensikten med en lysestake. Det er jo ikke, den er jo ikke til pynt, den er for å lyse. Og samtidig så fikk han se også at i hans høyre hånd så hadde han 7 stjerner. Og det sies klart og tydelig at disse 7 stjernene, det var lederne for de 7 menighetene. Det kalles her for engler. Det er jo ikke det de fleste forbinder med menighetsledere, men ordet engel her, det betyr sendebud. Og det innebærer at de som er satt til oss å lede menigheten her på jord, de er i Herrens hånd. Det er han som har satt dem. Menigheten er ikke en forening som på en demokratisk måte bare velger ledere, men det er noen som Gud setter i menigheten. Og tragedien for mange menigheter, det er at de har lederskap som ikke Gud har satt, men som er valgt av mennesker. Og da fungerer menigheten mer eller mindre som en forening. Og det har aldri Gud ment at den skulle gjøre. Og disse 7 stjernene i hans høyre hånd, de var det som Herren henvendte seg til når han hadde da budskap til menigheten. Jeg skal ikke gå inn i det, men bare gjøre det klart for deg så du får litt av hovedtrekkene ifra Johannes' åpenbaring, det første kapittel, og fra vers 11, og til og med det tredje kapittel, og vers 22, så vil du finne at det står igjen og igjen, den som har ører, hør hva ånden sier til menighetene. Så disse 3 første kapitlene har da denne inndelingen, skriv det du har sett, nemlig den oppstandne, herliggjorte Kristus, den kongelige øverste presten i sin majestet og herlighet, midt imellom 7 lysestaker av gull, og med 7 stjerner i sin hånd, som symboliserer menigheten som har Kristus som Herre og Kristus som hode. Og der er det vi lever. Nå er det noen som sier at disse 7 menighetene representerer 7 epoker i menighetens historie. Og da ender man naturlig nok opp med den siste, Laodikea. Men jeg tror at man skal være forsiktig med å presse det for hardt, for du vil finne likhetspunkt med alle disse menighetene til alle tider. Og jeg er veldig glad for at ikke det bare kommer til å være Laodikea-kristne i tiden før Jesus hente menigheten, som verken er kalde eller varme, men lunkne, men at det også finnes Philadelphia-kristne, som har liten styrke, men som har tatt vare på Herrens ord og ikke fornektet hans navn, og for dem har Herren satt en åpnet dør som ingen kan lukke til, og han har også gitt dem løfte at han skal fri dem ut av den prøvelsens tid, trengselstiden som skal komme over hele jorden. Og jeg ønsker å være med
mest mulig i den kategorien menighet. Men så er det det som bildet som forandrer seg når du går til kapittel 4. Hvordan begynner det? For der står det, deretter hadde jeg et syn. Og jeg så at det var åpnet en dør inn i himmelen. Og den røsten som jeg før hadde hørt tale med klang som en basun sa til meg, stig opp hit, så vil jeg vise deg det som heretter skal skje. Og det er akkurat det som forklarer Johannes åpenbaring, og som veldig mange tar feil av, fordi man begynner å tolke vår tids begivenheter inn i det som står efter Johannes åpenbaring, kapittel 4, vers 1. Men alt som står i Johannes åpenbaring, fra det 4. kapittel og 1. vers, og til og med det 22. kapittel og det 5. vers, det handler om det som heretter skal skje. Og derfor er det et veldig sterkt bilde på akkurat menighetens bortrykkelse. Det som begynner det 4. kapittel. En dør åpnet inn i himmelen. Neste gang det uttrykket kommer, det er i kapittel 19, hvor du finner det igjen. Og da er det Jesus som synlig kommer tilbake. Og så hører han, stig opp hit, så vil jeg vise deg det som heretter skal skje. Så hvis noen spør meg, når er det bortrykkelsen av menigheten finner sted i Johannes åpenbaring, så er svaret mitt, den finner sted i mellom kapittel 3 og 4. Og jeg kjenner meg veldig bekvem i å være i den tradisjon som tolker Bibelen slik, for det er bibeltro, evangeliske, åndsfylte kristnes fortolkning av åpenbaringen, og jeg kjenner meg veldig godt selskap. Jeg har hatt en glede, selv om ikke jeg er så gammel, og fått være med og høre noen av disse, Morgan Kornmo, Sverre Kornmo, Hans Svartdal, og min egen far var veldig klar på det punktet. Levi Petrus i sin tid var veldig klar på det punktet, og Thomas Balbarat var veldig klar på det punktet. Det er sørgelig at åndsfylte forkynnere som regner seg som å være pinsekarismatiske, sprer forvirring når det gjelder åpenbaringens budskap, og taler om at menigheten skal gjennom en store trengsel, og sprer en veldig frykt iblant Guds folk. Og jeg vil si, hvis det var slik at det var det menigheten hadde som framtid, at vi skal gjennom den store trengsel, så har vi grunn til å være meget redde. Og grunnen til at ikke jeg er det, det er for at jeg venter ikke på antikrist, men jeg venter på Kristus. Jeg venter ikke på trengselstiden, og alt dette som jeg senest i dag leste, når de 7 seilene brytes, og alt dette forferdelige som kommer, når domsbasunene blåser, og vredeskålene tømmes ut, hvor er jeg da? I himmelen. Da har jeg opplevet dette, stig opp hit, så skal jeg vise deg heretter det som skal skje. Så har man det som en nøkkel, så vil mye av åpenbaringsboken falle på plass. Jeg skal gå litt videre. Det første kapittel og det 3. vers sier også at det er noe helt spesielt med å være opptatt med det profetiske ord. Det er faktisk snakk om en tredobbel form for salighet, som er nevnt i det 3. verset i første kapittel. Salig er den som leser ordene i denne profeti, og de som hører dem, og de som tar vare på det som står skrevet, for tiden er nær. Man blir altså salig ved å lese ordene i denne profetiske bok, man blir salig ved å høre, og man blir salig ved å ta vare på.
Så derfor er dette så viktig, og jeg tror djevelen er veldig redd for en klar forkynnelse av det profetiske ord. Det fører han i store problemer, og er det noe jeg unner han, så er det akkurat det. Hva er hensikten med profetordet? Jo, hensikten med profetordet det er å holde oss våkne i forventning til Jesus snare komme. Det er derfor vi har fått det profetiske ord. Og jeg tenker på hva det står i Lukas evangeliet. Jeg skal sitere noen vers som underbygger det her. Vers 34 og 35. Vær på vakt og la dere ikke sløve av svir og drikk eller av livets bekymringer, så den dagen kommer plutselig over dere som en snare, for den skal komme over alle dem som bor over hele jorden. Våk hver tid og stund og be om å få kraft til å komme velberget fra alt dette som skal hende og bli stående for menneskesønnen. I 1. Tessalonikerbrev, det første kapittel, så står det så veldig klart i det 9. og 10. verset hvordan Guds ord ble mottatt hos menigheten i Tessalonika. Dere vendte om til Gud fra avgudene. Legg merke til, det står ikke at de vendte om fra avgudene til Gud, men til Gud fra avgudene. For i det øyeblikket vi vender oss til Gud, så vender vi oss fra avgudene. For å tjene den levende, sanne Gud, og vente på hans sønn fra himmelen, han som Gud reiste opp fra de døde, Jesus, som redder oss fra den vredesdom som kommer. Det er hensikten med det profetiske ord, hold oss i våken forventning til Jesu snare komme. Og jeg kan si deg nå i desember, så er det 50 år siden jeg begynte som predikant, og det var her i Heddal. Og jeg gikk bare ett år på bibelskole, og noe av grunnen var at jeg trodde at Jesu komme var så nært forestående, at jeg kunne ikke gå flere år på bibelskole, men jeg måtte ut i tjenesten umiddelbart. Og til å begynne med så tok jeg kun høstkurset, men så ble jeg overtalt også til å ta vårkurset. Jeg har egentlig ikke savnet 3-4 år i det, for jeg er en som fortsatt studerer, og jeg er ikke utlært, og jeg gjør det hver eneste dag og lærer noe nytt hele tiden. Men da hadde jeg denne forventningen, og det ble ikke mindre når jeg da ganske snart etterpå, for jeg begynte altså da i 1965 i desember, og så gikk det ikke mer enn til juni 1967, så skjedde dette enestående at Israel, fra å ikke ha hatt herredømme over Jerusalem på over 2000 år, fikk helt herredømme over hele Jerusalem. Og det har, siden har det vært en konstant torn i øyet på djevelen. Han vil gjøre alt han kan for at den byen igjen skal bli delt, og at det skal være hedenske folkeslag som skal ha herredømme over Jerusalem. For Jerusalem skal ifølge Jesus ligge nedtrådt av hedninger inntil hedningenes tid går mot sin avslutning. Derfor så markerte 1967 et skille. Det markerte en opptrapping av det som kommer til å fullende denne tidsalder. Jeg tror ikke på verdens ende, men jeg tror på denne tidsalders ende. Og jeg tror den nedtellingen er i full gang. Og for meg ble det så sterkt at jeg tenkte, det er ikke lang tid jeg har igjen. Jeg var blant dem som da allerede ventet at Jesus skulle komme for å hente menigheten hjem. Og jeg har hatt den forventningen siden. Og den ble ytterligere forsterket i 71 med det som skjedde der nede, og også i 73. Og stadig så har det vært ting som har gjort at jeg ser at den dagen er nærmere enn noen gang. Men jeg har ikke vært blant dem som har drivet og tidfestet det,
Det er jo forholdsvis flaut å så skrive en bok, og så måtte skrive en til, og så si det at det beklager, men det er blitt utsatt. Så de spekulasjonene overlater jeg til andre. Men jeg venter, som aldri før, at Jesus snart kommer igjen. I Titus brev, det andre kapittel, så står det i det 11. verset at Guds nåde er blitt åpenbart for å gi frelse til alle mennesker. Hans nåde oppdrar oss til å si fra oss ugudeligheten og de verslige lyster å leve i selvtukt, rettferd og gudsfrykt i den verden som nå er, mens vi venter på at vårt håp skal få sin salige oppfyllelse, og at vår store Gud og frelse, Kristus Jesus, skal komme til syne i herligheten. Det er hva vi venter på. I 1. Tessalonikerbrev 5, så tales det også veldig klart om det, at det kommer til å være store spekulasjoner i avslutningen av denne tidsalder. Og så står det om Herrens dag. Og la meg si det med en gang, jeg venter ikke på Herrens dag. For Herrens dag, det innebærer den store trengsel, og den kulminerer i Jesus synlige komme på Oljeberg. Men jeg venter på Jesu Kristi dag, hvor han kommer for å hente sin menighet. Men det kommer til å bli en tid rett før Herrens dag, før trengselstiden, hvor Antikrist, som den forfører han er, vil være med å gi veldig mange en falsk trygghet. Også blant jødene så vil det være en fredsavtale som de inngår med ham, og de vil ane fred og ingen fare. Og da står det, da kommer plutselig undergangen over den brått som veer over en kvinne som skal føde. Men så står det, dere brødre er ikke i mørket, så dagen skal overrumple dere som en tyv. Altså vi som er Guds frelste barn, vi opplever ikke at Herren kommer som en tyv, men vi opplever at Herren kommer som frelseren av sitt legeme. Og så står det igjen i det 9. verset at vi skal være våkne, ha tro og kjærlighet som brynje, håp om frelse som hjelm, for Gud har ikke bestemt oss til vrede, men til å vinne frelse ved vår Herre Jesus Kristus. Så lenge jeg har noen mulighet, så kommer det ikke til å komme forkynnere her som lærer at menigheten skal gjennom trengselstiden. En del var så opptatt med det at man hadde spesielle profetier om at nå kommer trengselstiden, nå vil Antikrist sørge for å innføre sitt monetære system, du vil ikke kunne kjøpe, du vil ikke kunne selge uten at du har på en måte fått hans merke. Og så begynte en del kristne å samle og lagre hermetikk og innrede spesielle overlevelsesrom og så videre. Jeg er veldig glad for jeg har annet å gjøre her nå på Elim enn å lære menigheten overlevingskurs med tanke på den store trengsel. Du kan spise hermetikken din med god samvittighet, og du kan selvfølgelig sørge for at det er litt å gå på når det eventuelt skulle bli noen vanskeligheter på naturens område. Men bortsett fra det, så opplever jeg det her som ting som er egnet til å skape forvirring og skape frykt, og det er ikke hensikten med det profetiske ord. Derfor så er det to ting som det tales sterkt om i forbindelse med endetiden. Det ene er, la dere ikke skremme, og det andre er, la dere ikke forføre. Det betyr for begge deler er høyaktuelle. Og jeg skal bare referere 2. Tessalonikerbrev, det andre kapittel. For der var det nemlig sånn at tessalonikerne hadde blitt gjenstand for en forkynnelse, som om Herrens dag alt sto for døren. Og de begynte å tenke på sine kjære som var døde i Kristus, og så tenker de, da får ikke de oppleve det. Og så visste de hva det gamle testamentet talte om i forbindelse med Herrens dag, som er en dag med dom og med gru og forferdelse. Og så begynte frykten å gripe seg iblant tessalonikerne, og derfor skrev Paulus 2. Tessalonikerbrev med det for øye. Og han skriver i det andre kapittel i 2. Tessalonikerbrev, når det gjelder vår Herre Jesu Kristi komme
og hvordan vi skal samles hos ham. Så ber vi om dette, brødre, la dere ikke så lett drive fra vett og sans, og bli ikke skremt hverken av profetord eller påstander eller av brev som sies å være fra oss, om at Herrens dag alt er kommet. La ingen bedra dere på noe vis, for først må frafallet komme, og den lovløse komme til syne, han som ender i fortapelsen. Og så står det i det sjette verset, dere vet også hva som nå holder igjen, slik at han først står fram når tiden er inne. Lovløshetens hemmelighet er alt virksom med sin kraft, men det som ennå holder igjen må først bli tatt bort. Det står han her, men det er feil å si at det som skjer når menigheten hentes hjem, det er at den hellige ånd blir tatt bort fra jorden. Det blir han ikke. Den hellige ånd blir ikke tatt bort fra jorden i forbindelse med bortrykkelsen. Ellers vil ingen kunne bli frelst. Så den hellige ånd, den er kommet, for den vil være her. Den var her i forbindelse med skapelsens begynnelse, og den kommer til å være her også under hele endetiden. Men menigheten kommer ikke til å være her hele tiden. Derfor så står det her egentlig det som nå ligger som en sten midt i veien og hindrer antikrist i å åpenbare seg, skal først bli løftet opp. Og det er menigheten som blir løftet hjem. Så sannheten er jo den, i stedet for å spekulere på hvem antikrist er, så skulle du heller sørge for at du er en effektiv en som er med og hindrer hans fremtreden, ved at du er med og evangeliserer, og at du i åndens kraft er med og forkynner evangeliet om Jesus. La dere ikke skremme, sier han. La dere ikke drive fra vett og sans og samling. Og det er nettopp det som en del kristne opplever når de har vært på sånne seminarer og møter, hvor disse som tror menigheten må gjennom trengselstiden har vært. De har all mulig grunn til å være veldig skremt og være engstelige, men det er ikke hensikten med det profetiske ord, og de som er sanne profeter, de taler ikke slik. Men når det gjelder de som ikke er frelst, de er jo i fare hvor de går. De behøver ikke å vente til antikrist kommer, og den store trengsel kommer, det er nok at de snubler på isen, eller kjører imot en som kommer over i feil kjørebane, så er deres nådetid over. Så de lever i fare hvor de går. Så vi behøver ikke å dra fram noe som helst annet enn det. Sørg for at du er frelst, for da vet du enten du lever eller du dør, så hører Herren til. Amen. I Lukas 21 så står det i vers 25, det skal vise seg tegn i sol og måne og stjerner. På jorden skal folkene bli grepet av angst og fortvilelse når hav og brenning bruser. Menneskene skal få gå av redsel og gru for det som kommer over jorden, for himmelrommets krefter skal rokkes. Da skal de se menneskesønnen komme i skyen. Se, det er hans synlige kom, med stor makt og herlighet. Men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet, for da er deres forløsning nær. Så vi skal ikke la oss skremme av endetidstegnene og de falske profetier, men det vi skal være, det er opplyst og profetisk orientert. Og det i en formørket tid. Derfor så står det i 2. Peters brev, det første kapittel, så står det i vers 19, så står det, derfor står også profetordet desto fastere for oss. Det ord bør dere ha for øye, for det er lik en lampe som lyser på et mørkt sted inntil dagen gryr og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Hva venter vi på? Ikke natten. Vi venter på dagen. Vi venter på morgenstjernen, og Kristus er den klare morgenstjerne. Falske profeter skremmer og forfører, men sanne Guds menn som er født på nytt og salvet av ånden, gi Guds barn håp og trøst. Og det er jo akkurat det som sto også i 2. Peters brev, det første kapittel, som jo er et nøkkelkapittel for det her. Jeg må bare lese det, for at du skal vite at jeg prøver ikke her å argumentere for et syn, men jeg prøver å legge ut hva det står i Guds ord. Og i 2. Peter brev 1, vers 20, så står det, men dere må framfor alt vite at en ikke kan tyde noe profetord i skriften på egen hånd.
For aldri er noen profeti båret fram fordi et menneske ville det, men drevet av den hellige ånd talte mennesker ord fra Gud. Jeg er veldig glad for at den hellige ånd er min lærer, og at han er ved min side, og jeg våger meg ikke ut på en utleggelse av ordet uten at jeg har til de grader gjort det klart for den hellige ånd hvor avhengig er av han. Og jeg har ikke følt noen gang at han har ført meg vill. Hvis det har vært ting i Guds ord som ikke jeg har hatt lys over, så har jeg latt være å forkynne det. Grunnen til at jeg forkynner som jeg gjør i kveld, det er fordi en hellig ånd har gitt meg lys. Og det er ikke noen fortjeneste fra meg, men det er han som skal ha æren for det. I 1. Tessalonikerbrev 4 så står det jo i forbindelse med at Jesus kommer, så står det at vi skal ikke være uvitende om de som er sovnet inn i troen på Jesus. Og vi skal ikke sørge som de andre som ikke har håp. Og så sant som Kristus stod opp ifra de døde, så skal også Gud ved Kristus føre de som er sovnet inn i troen på ham sammen med dem. Og så blir det sånn at de som er døde i troen på Kristus skal først stå opp. Og så de som da lever når Jesus kommer for å hente menigheten, og da kommer han usynlig, de skal da forvandles, og så skal vi sammen rykkes i skyer opp i luften for å møte Herren. Og det er noe som vi gleder oss til, og noe som vi kan trøste oss med. Trøst da hverandre med disse ord. Og jeg skal avslutte bare med å si litt mer, for det at det første kapitlet her er så rikt. For det er en profetisk hilsen, det som Johannes her kommer med. Og han begynner med å si i det fjerde verset, nåde være med dere og fred fra han. Og så kommer det en litt underlig grammatikalsk vending. Fra han som er, og som var, og som kommer. Og det er ikke feil i grammatikken. For det har med den profetiske grammatikk å gjøre. For Jesus er før han var. Han er fra evighet, men han ble menneske. Derfor er han den som er, som var og som kommer. Og han er Herren. Og så hva er det som er sentralt når Johannes skriver her denne åpenbaringen som Jesus fikk? Jo, det er forsoningens budskap. Det er hva Jesus har gjort. Det er det som er i fokus. Og derfor så står det også her i det femte verset, fra Jesus Kristus, det troverdige vitne. Så når vi har Jesus som vitne for det vi lærer og det vi tror, så er han sannheten. Og det er han som er Guds troverdige vitne. Alt det Jesus sa kan du stole på. Behøver aldri å lure på noe som helst, for han har kun sagt det som er sant. Han er selve sannheten. Og så kommer den neste setningen. Den førstefødte av de døde, Herren over jordens konger. Og så kommer det han som elsker oss. Det er veldig sterkt når du ser denne majestetiske Kristus i all sin herlighet, så tenker du, hvordan kan jeg nærme meg han? Vet ikke om du har forestilt deg det, jeg har gjort det. Hvordan blir det å håndhilse på Jesus? Det er liksom ikke hvem som helst som du tar i handa. Men du skjønner, da vet jeg det at da skal jeg hilse på han som det står, som elsker oss. Som elsker oss. Det ville være skrekkinngytende å møte han hvis ikke han var full av kjærlighet. Men det er han. Og det står også, og har fridd oss fra våre synder med sitt blod. Så når vi møter han, så er det ikke sånn at vi kommer med syndene, og så møter vi den syndefrie fullkomne. Nei, nei. Vi kommer som dem som er befridd med hans blod ifra synd, og som er elsket av ham. Og så har han beseiret døden,
og han har nøklene til døden og dødsrike. Og det var dette Johannes fikk høre da han falt ned for hans føtter som død. Så sa han, frykt ikke, jeg er den første og den siste og den levende. Jeg var død, mens jeg lever i all evighet og har nøklene til døden og dødsrike. Det er ikke djevelen som har nøklene. Han hadde en gang dødens velde, men han mistet det på Golgata, og han har aldri fått det tilbake. Men Jesus fikk det på Golgata, og han har aldri gitt dem fra seg. Han har nøklene. Akkurat som frua på gamlegården gikk med nøkleknippet til alle dører som var på storgården, så har Jesus nøklene. Han har nøkleknippet. Ingen kan ta det fra ham. Han sier også til menigheten i Philadelphia, jeg har Davids nøkkel, jeg åpner så ingen kan lukke, jeg lukker så ingen kan åpne. Det er han som har makten. Og så står det her at han har gjort menigheten til et kongelig presteskap. Han er selv kongelig prest, men det sterke er at han har også gjort menigheten til et kongelig presteskap. Derfor står det i 1. Peters brev, det andre kapittel, dere er en utvalgt ett, dere er et kongelig presteskap. Og det innebærer at vi skal få tjene ham en dag, når han skal regjere som konge, så skal han regjere sammen med sin menighet. Israel var jo også utvalgt å være et folk av prester for ham, og de skal fungere som det i tusenårsriket, men menigheten skal regjere med ham. Du synes kanskje det, du, at nå er det greit hvis du får deg en liten plass ved døra. Hvis du så vidt kommer innenfor dørstokken til himmelen. Hvis du bare får være liksom en av de uanselige som aldri har gjort noe vesen av seg på jorda, og i hvert fall ikke har tenkt å gjøre det i himmelen, så glemmer du hvem du er i Kristus. Og du taler bare om deg selv uten ham. Og da er det dårlig og svagt. Men du skjønner, med ham så er du blitt gjort til et kongelig presteskap. Her skal vi tjene ham som prester. Vi skal være mennesker som gir evangeliet til mennesker. Og vi skal sammen i herligheten regjere med ham, med herlighetslegemer, akkurat som det han fikk i oppstandelsen. Derfor står det i 2. Timoteus brev 2, for døde vi ved ham, skal vi også leve med ham. Holder vi ut, skal vi også herske med ham. Jeg er ikke den som synes det er så veldig stas å herske, for eksempel over en menighet, har jeg ingen ambisjoner om. Å si det overlater jeg til andre, nei, jeg gjør ikke det. Jeg ønsker ikke å være en hersker over menigheten. Jeg er en dårlig sådan. Men jeg ønsker å være en som tjener med den nåde Gud har gitt meg. Og så er Kristus menighetens hode. Og så er jeg veldig glad for at jeg ikke er alene. Men jeg har et lederskap av andre som Gud har utrustet til å stå sammen med meg, og så får vi tjene av nåde. Men herske, det får vi vente med til kongen kommer. Amen. Men da kan det godt hende at jeg har litt sans for det. Jeg skal ikke se bort ifra det. Avslutningsvis, det profetiske ord skiller mellom to faser i Jesu ankomme. Og derfor så er det også på grunnspråket brukt to forskjellige ord. Om når Jesus kommer for å hente menigheten, så brukes ordet parousia. Det er det som brukes i 2. Thessaloniker brev 2, vår samling med ham. Det som også i Peters brev kalles for vår Herre Jesu Kristi dag. Men når det gjelder hans synlige komme, da brukes ordet epifaneia, som betyr til syne komst. Og det er det som er omtalt her i det 7. verset. Se, han kommer i skyene, hvert øye skal se ham, også de som har gjennomboret ham. Og alle jordens folk skal bryte ut i klagerop over ham. Se, han kommer i skyene. Så han kommer synlig når trengselstiden er omme. Da kommer han, og han kommer ikke alene, men han kommer sammen med sin menighet. Og han kommer til det folket som han også er en del av, Juda stamme. Kongen, løven av Juda, kommer.
Og du skjønner, nå er en del veldig redd for alle disse her terroristbevegelsene som er, men jeg kan bare si deg en ting, når kongen kommer, så blir de meget spake, alle sammen, alle sammen. De har ingenting å stille opp imot han. Det er egentlig tre deler som kommer til å være omfattet av Jesu og han komme. Det er først menigheten, som vi leser om i 1. Thessalonike brev 4, og i 1. Thessalonike brev, det første kapittel. Han kommer for å hente menigheten, og så kommer han for å frelse Israel. Da kan du lese Zakaria, det 12. og det 13. kapittel. Og så kommer han endelig også til jordens folkeslag. Du skjønner, i en forstand så er Jesus ikke menighetens konge. Han er menighetens brudgom. Han er menighetens herre. Men han er Israels konge. Og han vil være folkeslagenes konge. For han vil regjere over alle jordens folkeslag. Og da kan du gå til det 14. kapittel i Zakaria. I det 12. kapittel og det 13. kapittel så leser du om hvordan levningen av Israel blir frelst. Og i det 14. kapittel så kommer kongen. Og hvor kommer han? På Oljeberget. Hva skjer med det fjellet når han setter foten på det? Det revner i to. Hva skjer med Antikrist og alle armeene? Han har reist til krigen mot Jerusalem. De blir slått, og han bare taler, han bare blåser på dem, så er de fullstendig beseiret totalt. Og blir kastet, Antikrist og den falske profet, som de første i ildsjøen. Og så blir djevelen bundet i 1000 år, og så kommer kongen til å sette seg på sin herlighetstron og dømme folkeslagene. Og så kommer Israel til å være frelst, og så kommer nasjonene til å oppleve å være under den rette kongens herredøm. Det blir fred på vår jord, og det blir fred i 1000 år. Det er det som de gamle kalte for millenniet, 1000-årsriket, den gyllene tidsalder. Den har ennå ikke kommet, men den kommer. Trengselstiden varer bare i 7 år, og den avløses av en periode på 1000 år, hvor kongen skal være på tronen, hvor Israel er frelst, hvor menigheten er brudeskaren som får regjere sammen med Kristus, og hvor det skal bli fred på vår jord, fullstendig til og med i dyreverdenen, så ingen behøver å være redd for sauene. Bjørn kommer ikke til å skade dem, ulven kommer ikke til å skade dem, det blir en fred uten like. Og jeg tror også det blir en renselse av alt det som er av forurensning. Jeg skal bare avslutte med det 8. verset. Jeg er alfa og omega. Du vet, det er den første og den siste bokstaven i det greske alfabetet. Vi ville si, jeg er A og Å. Gud, Herren, han som er, og som var, og som kommer. Den allmektige. Er det rart at jeg føler jeg har noe å bidra med i denne tid, hvor folk spekulerer, hvor verdens ledere er samlet til klimakonferanse? Hallo! Verdens store problem er ikke klimaet. Verdens store problem er frosne hjerter. Mennesker som ikke er født på ny, fylt av djevelens ondskap. Det er verdens store problem, og det har Jesus på Golgata gjort noe med. Og derfor skal vi være med og forandre klimaet i menneskene, så deres stenhjerte blir byttet ut med kjødhjerter, og i stedet for verdens ånd så får de den hellige ånd, og så blir det lys, og så blir det varme, både i oss og omkring oss, inntil han kommer som komme skal. Og jeg ser frem til det. Han som alle tiders floke løse kan, fredens morgen uten skyer bryter inn. Ja, han kommer om min sjel og setter alle ting i stand. Jeg vil lytte etter lyden av hans trinn. Det er advent, og det er det ikke bare etter kalenderen, men det er det også etter det profetiske ord. Og jeg tror vi skal få oppleve en tid, kanskje jeg kan si det med litt, skal ikke se bort fra deg en anelse profetisk over det. Vi kommer til å oppleve en tid hvor mennesker kommer til å få høre evangeliet og bli satt fri. Hvor de blir løst ifra synd, hvor de blir helbredet fra sykdommer, hvor de blir fylt av den hellige ånd, hvor barna får oppleve å vokse opp i hjem som er trygge og harmoniske,
hvor nabolag blir forandret, hvor kriminaliteten synker, og hvor Herren kommer på tronen. Det er ikke noe politisk program, det er ikke noe politisk parti som kommer til å gjøre det, men når Herren får sin vei med sin menighet, så vil det skje. Det vil skje her, og det skjer over hele verden, og jeg ønsker å være med på det inntil bortrykkelsen finner sted. Jesus, jeg takker deg. Priser deg for at jeg kan få lov til å være blant dem som sier Hellige Ånd. Du som har inspirert Bibelen, må du inspirere meg når jeg leser den. Må du inspirere meg når jeg forkynner den, så jeg taler som ditt ord. Priser deg, for du har et sånt enestående panorama som du åpenbarer for oss. Du åpner disse veldige framtidsutsiktene som ingen av verdens ledere våger å drømme om. Men jeg priser deg, for en dag så vil det skje. En dag så kommer den rette kongen tilbake. Og en dag så kommer det ikke bare til å bli fred i Midtøsten, men over hele vår jord. Takk for jeg har opplevet den freden i mitt hjerte nå. Takk for du som er fredsfyrsten har flyttet inn. Takk for jeg ikke behøver å frykte for det som skal komme. Men jeg ønsker å være blant dem som gjør mest mulig for at flest mulig skal være reiseklar den dagen oppbruddet skjer. Priser og ærer deg. Hvis vi så i åndens verden hva du forbereder for din menighet i endetiden, så vil vi vil være i en ekstatisk forventning. Det kommer mer fra himlen. Det kommer skurer av sildiregn. Det blir en forandring i nasjoner. For Golgata-verket, det har sin veldige kraft, og Jesu blod, det taler sterkere enn alt det blod som terrorister utøser i denne verden i dag. Priser deg for det. Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. La oss være sånne som fylt av ånden er med å forkynne evangeliets gode budskap, som gir mennesker framtid og håp. Amen. Amen. Har ikke det synger så? Forrige natt så hadde jeg litt problemer med å få sove, kjente jeg hadde litt smerter her og der, og det var vanskelig å sove, så tenkte jeg, nå skal jeg gjøre det som jeg praktiserer for andre. Så jeg gikk opp, og så salva jeg meg med olje, og så tok jeg en ny salveduk og la under puta mi, og det fungerte. Du skjønner, det er veldig trist å holde på å lansere noe for andre som ikke fungerer for en selv. Men jeg er avhengig av at Herren hele tiden tilgir meg alle mine synder og renser meg i Jesu blod. Og jeg er avhengig av også at hans helbredende kraft stadig er virksom i mitt legeme. Og i Jesus har jeg begge deler. Amen. Og så har jeg billetten til himmelen. Amen. Så er du i behov av forbønn i kveld, så er du hjertelig velkommen til å søke det. Men be Herren om nåde til å ta vare på det ordet du har hørt, at det kommer inn i ditt hjerte og kan få være med og berike deg i den adventstiden.